I fire år har Gaddafi gjemt seg i dette palasset. I går traff bomben som skulle gjøre verden til et tryggere sted å bo. Gaddafi er nå drepen. Og Davy, det har vel vært litt bombing og smeller på fotballbanen òg. Ja, det stemmer. Det har vært smeller på banen i dag. Og mer av dette får du etter nyhetene.